Jeg er veldig glad for at klokka nå er 9:50. For nå har jeg, begynt å komme. Nå våkner det der zombiefjeset her. I høst kom nyheten at den etter hvert så ikoniske morgentrioen Ronny, Silje og Markus skulle slutte i P3-morgen. 20. desember er vår siste sending. Det store spørsmålet var da, hvem kan ta over? Og svaret, det fant P3 i egne rekker og gikk for Martin Lepperød og Adelina Ibici. God onsdag! Ja, absolutt. Jeg takket ja, og det var vel egentlig sånn en stund etter at jeg skjønte hvor sinnssykt svært det er. Det gikk opp på meg når de hadde siste sending i opera, når jeg bare så på den. Så da ble jeg litt sånn, ja, dere fyller en opera 6 om morgenen, ja. Folk er så glad i dere. Det var egentlig litt skummelt, ja. Men ikke så skummelt at man ikke har lyst til å prøve å lage det selv, da. Nå er sveiva i gang. Nå går det i 120. I starten så er det jo intenst, så man har jo liksom adrenalin. Hver morgen når man går på og sånn. Men jeg vil si at vi har på kort tid fått en sånn deilig, rolig flyt om morgenen og koser oss skikkelig. Det som er kjipest er jo å gå og legge deg klokka 10. Ja, for det sier jeg også med. Det er i morgen, å stå opp, det er ikke det verste. Det er å måtte gå og legge seg, som veldig mange gjør. Som et barn. Det er sånn, da er klokka 10. Da må jeg gå og legge meg, da. Og det merkes også i et samboerskap. Ja, jeg har jo kjæreste. Hun har nevnt at hun synes det er kjedelig at jeg går og legger meg 10. For hun har vanligvis vært den som liksom setter i gang den legge seg-prosessen. Så hun synes det er veldig kjedelig. Og jeg merker at jeg hater å være den første som legger seg. For hun bråker når hun skal legge seg. Og, jeg viser så mye respekt hvis noen sover, er stille. Hun kommer inn og skrur på lyset. Hun er ikke vant til at noen andre sover. Vi har hun nå. Så den er inn, hopper i senga og vekk. Ja, det er, akkurat den delen er litt vanskelig. Jeg merker at jeg hadde mer frustrasjon enn jeg hadde. Jeg deler ikke den frustrasjonen, for jeg er single. Men jeg føler at det er nesten en sånn single handicap å drive og ha den arbeidstida jeg har. At det er ikke nå jeg er på mitt mest attraktive, når jeg må gå og legge meg klokka 10 og stå opp klokka 5. Så jeg lurer på egentlig om... jeg føler ingen kommer til å ville date meg på en stund. Jo, du må jo bare finne en fyr som er sånn, elsker å stå opp klokka 6 og trene og sånn. Ja, så men vil jeg være sammen med en fyr som elsker å stå opp klokka 6? Ja, sikkert. Jeg vet ikke. Nå vet jeg om det. Så hvis du er single og du elsker å trene om morgenen, Adelina. Ta kontakt med Adelina. Ta kontakt.